God dag, Samuel. Deiligt at det fantastisk at synge lovsang. Jeg elsker at slippe synge vi og ta i det vel lett og det vel synge vi, så det en egen stor glede. Det virkelig fantastisk. Jeg sier det veldig ofte, og jeg regner sier det atter at God sitter ikke oppe i himmelen og gaspar med lovsanger og gleder seg å høre taleren. Han aktiv alle tøyene og ønsker at vi skulle få en heltermynd av uten tøy som vi gjør da vi kommer sammen som Guds folk. Ja, vi får etter Prædikarin ved det, og Arjen vil for hitje at teksten som framfor oss, så ønsker jeg her en stort av bøn. Be Herre Jesus om til fri, til en lasle, til en myndelaika, og til dirve, at hele til et år pura, ærlige og åpen, at det den bogen som mest vidkommende bogen i øtlen heimen, som taler midt inn i okkara livs omstøver, og maler sannleggen for hvordan han velger ser ut, samtidig som han drever oss til Jesus, som frelser i okkara. Og jeg ber her om at du vil gjøre oss et åpent øyre og åpent hjerte i det, og en vilja som vil loja til et år og gjøre som du verst best for oss. Og i Jesus navn. Amen. Livet årettvust. Hatta årettvust. Det ord som vi Eva selv har sagt, og som vi har hørt andre sida rundt om oss. Jeg husker om helt fra dørebornen hjemme ved hus, tar jeg etter bøttene og sier at det årettvist at jeg skal ete mer grønnmedie enn ham. Til noen år siden vi sitter ved Nottrabordet, og etter bøttene sier at det årettvist at hun skal nå slippe det her som jeg omgående slapp da jeg var i henne aldri. Et eller annet fra fundarhøllen og arbeidsplassen om hver en sier at det årettvist at du skulle få hatta skrivbordet etter hese skrivstående, og jeg fikk han ikke. Til å være inne til stjåren og si at det årettvist at hesen skulle få hese posisjonene da jeg var nekk bedre kvalifiserer jeg få han. Etter fra sovekammeren. Årettvist at Abba min skulle misnøyde med kinslige til rattarhølene. Årettvist at Abba min ikke fikk domen som han har jo oppebord. Etter fra skrivsåren som hvordan kunne du være så årettvist og være mer åtrykkvår til rydges ombøye og når jeg sier at det årettvist at jeg skal underskrive hese papyrene som jeg omgatt at jeg underskrive i munnen livet. Til føyedeltene. Det årettvist at døtter okkar skulle dødja da jeg sånner terra skulle leve til grevarbakken. Det årettvist at jeg skulle missa min mann best 40 år gamla av krabba. Livet årettvist. Og det ikke at livet under solen, så det her konklusjonen som vi kommer til, at det ikke om åkken til årettvist. Livet årettvist. Og vi først ser livet ut unga meningar gjeva, og vi blir kynisk, og vi blir kølt. Og til det her som Prædikarin vil heve okken, at føle smatsjene av verleggene av hvordan livet eisne til at ikke at livet fullkomlige undersålene, hver god vil tisen ut ur byladen. Og hvordan så ser det ut. Det så underligt vi Prædikarin. Senast vi var i Prædikarin, så har han en fantastisk åpenbæringene av gode. Og den Lukan som var i himmelen, han hugste ut i kjøkkenene, og så får Lukan, boom, atter, og han hikker atter under solene, og han blir bare enda mer kynisk, som han vil ha og kunne føle hva det for heimer
vid liva ui. Jeg vil lese fra Prædikarin kapitel 3 og fra vers 16. Og legg meg ikke til hvordan ofte året under solen er nødt. Det så og hjärsta munnen og så videre. Det alt han peikar av at dette fullkomlig fra en menneskeligen sjånami utan god. Korsene, så det her i teksten at atanfri øyre skriva hessa lukene som korsene jo her. Og han kommer med sånne små og hinton korsene til at her nega mer korsene. Framvis så under solene at av domstolen her sett godløse. Og her som rattvise skulle rått her rådde godløse. Da sier jeg hjertet munnen Bæg her rattvisa og en godløse skal god døma. Tog ikke hånden kvarje fyrtøk og ødlun som gjørst verer asett tog. Jeg sier hjertet munnen det for menneskenes skuld for at God skal røyne deg og for at jeg kunne suttja at du ikke sjølven det ikke annet enn dyr. Tog menneskebøtten gongst som dyren gongst. Ja, time gongst lyka som dyren dødja så dødja teg og ein og samme ante heva teg ødel. Menneska hever ikke fram dyrene. Det alt fafangt. Ødel færa teg av samme sted. Ødel våre teg til av mold og ødel færa teg atter i moldene. For veit om andre mennesker styrer opp etter og andre dyrene for nere etter under hjørnet. Då det suttja at ikke mennesken bedre enn å gledes i arbeidssøgnen. Så det loteren og han fær. Så hver leder han få suttja til å komme skal etter han. Framvis sa jeg ødel ivergangsversene og gjørt ved under solene. Og jeg sa henne ko av gråta og ønsken trøsta i teg. Jeg sa ivergangs kroppene nøyd av vald i måte teimen og ønsken trøsta i teg. Ta prysa jeg til deg og lukkelig, teg i langt og våre borsteslappen, mer enn til livande teg og i enn av livet. Men lukkelig mer enn boar pastar, prysa jeg til ham, og jeg ikke har vært til enn, som ikke vil se hitt ytla og i gjørst ver under solm. Det som sort jeg skal tåre si har en sikkens et år. Men dette Guds år. Og dette en av de teksten som nesten aldri vil predika negrastemmer. Til man vet hva man skal gjøre vi slik en tekst. Og vi må tega teksten og ikke at den ærlige. Og spyrja spørningen hvor sluker tekster i Bibelen. Og til akkurat hesen teksten som vi brukt i måtetrykkvande at man sier, ja, men Bibelen sier jo at det ikke moner av mennesken og jorden. Vi ødelakra lyka. Tykker egna bok sier det. Og til må det ikke et og ikke hva det som han sier. Og i hesen versen som det lyser det, og lykker fram til endan av 4. kapitlet, for Salomon peika hur ærliga innan noe virkskifte i livet under solen. Først for han ta seg åratvise. Og sen for han ta seg ivergeng, til det vi for ta seg i det. Så for han ta seg kappingar strui, eller øvensjuke. Så for han ta seg materialisme, eller havesjuke. Og sen tar vi kommet til endan av 4. kapitlet, for han ta seg sjølsøkne, og jeg kallar det for egensjuke. Jeg bare har fokus av seg sjølvan og ångan annan. Og Salomon sier at hvis vi ikke et liven under solene og vi tar god fullkomlig ut ur ødlom, så blir vi kaldt og kynisk. Men selv om vi ikke et liven under solene og vi tykker at en god her, så ser det ut til at han lengst kan pakka sammen og leder den bare køyra. Og det en agnostiker som huksar såleis. At det sikkert en god, men han lengst kjent ikke ferie fra okken, og livet køyrebæra, og alt fullkomlig vånlest korsene. Og livet åratt vurst. Det som han sier i teksten om hebent. Vi tar ødel
inni her beint. Alle mennesker hava djupt ui okra sal ein langsel etter rattvise. Jeg blev i over, og det er at vi ødla bliva ta vi suttja orattvise i heimen. Ta vi suttja beg okkur sjálv og andre okkur vera behandla i orattvise. Så eier ein heile vreie å komme fram i okkur, tog vi hava hese godgjevne rattvises kjenslene som løgt ui okkur ødel. Og det er det som Salomon vil hava okkur å føle ui sin teksten her beint. Og han sier i vers 16, framvis sa under solene, at av domstolen her ser godløs. Og her som rattvise skulderrått, her rått og godløs. Det som Salomon sier her ta jeg hukte at landsens haksto myndeleikon, og ta i hug til at heimon som eier at heva rattvis i sinne i hånd, så jeg eisne at heva er korrupt. Landsens hakst og myndeleikar og korrupter i det som Salomon sier. Landsens lovarverk, de som eier halda lovene intakt, korrupt. Landsens stjøden, tar politikere som vi har valgt å styre okkar landet, sier Salomon, å ikke annet enn sjølvsøkjen og søkja sitt egna, utan å huske om hva til leia. Landsens sosiale strukturer, sier Salomon, maktstyrter, hver de som har maktstyrer hvordan sosiale strukturer i landet verer, og det vil bære teimen til gåa. Og så sier han, og landsens religiøse system vinklar i middelen atlar pastar. Og det ikke et samfunn, sier han, så det stadig de fatøkker som loja hunker, stadig de ryker som vera rykare, stadig de som har å fremja oratvise, snikva seg undan dome, ivergengur ver ostraffavur, til gåa for unga virkjenning. Og hva drøsler dem? Kynisma. Vi blir kynisk. Og vi börjar att bli lika som ödron ombakom till att hatt det ena som mate och i en samfunn utan god att överleva och på det som Salomon säger. Vers 16 det så vers kan man säga jag hade det där men jag blev kynisk av att söka hur myndelagarna godlöser eller godläser och orättvisor runt ombakom. Det som Salomon säger. Og at det taler beint inn i akkurat samtid og i det. Ta det ikke noe maken. Så kommer vers 16, som har litt hint. Da sier hjertemunnen, beg hin rattvisa og hin godleisa skal god døma. Tog ikke hånden kvarje fyrtøkke og ødlen som gjørst verer asett tog. Vi gjør når tøyen for å komme. Ta og i åratvise ikke slipper at roa langer. Tøyen færa koma ta og i korrupsjon være ført fram i ljósen. Tøyen færa koma ta og i skjøldsøkne og maktmisnusla færa koma fram i ljósen og skal være dømt. Tan tøyen færa koma. Vi kvar sutja vi det på stuttliga matar hvordan åratvise være på ankra måte svære på stuttliga matar. Jeg les en søvi om en sånn situasjon som vi sikkert alt kjenner ordentlig vel. Man kommer bare flikkvaren, særlig hvis det er en stor flikkvaren, og hvis det flikkvaren rettelig lengt, og så kommer vi til akkurat seter. Her sitter en med vår seter. Han har sett seg her til at seter ved syner er tømt. Men seter som han har sitter i, her sitter han også store prover med på en syner, og han vil ikke sette seg her, han tids mot seter. Jeg er ferdig til, han sier, du sitter med en seter, og han sier meg, men flyt meg ikke. Og jeg sier, hvis det var resten av hans mæren tids mot seter, han vil flytta seg. Og hvis det var resten, sier meg, jeg hadde det bedre at du bare setter det her som han åtte jeg sitter, bare for å få fri det, det ok? Og du sier, ok. Men så hender det typiska. Jeg beint åren, det sørste ferieførsten jeg kom ombord, så kommer en mamma ved en 18 måneder gamle døtter. Og hun peker seg, hatt mot seter. Og hun seter seg her, som hennes mæren helt toma plosset vær. Og han flytter sin dør og gjør dem rom.
Men han var bara ikke av til at hendan gentan for allan turen litt prata og litt og vi mjölkene og sprutta i sin dør og litt kele piano og han regner med høflig og alt det her veist og så nærskast lendingen og hos mæren blir mer irriteret vi først hikker han etter av hinn som her som han 80 sida og han ligger her så deilig og slapp av oss ta vi så vid nærskast lending så blir jeg flå for jeg beveger seg sin dør og alltid einom blir henne gentan pura frialig. Altså fra til jeg snakker og råpa og synja, så fullkomment høkken og at vi det her okkur skal. Og da man hikker disse lytte gentene, så hun kritakfyt. Til hun finner sjåversk. Og knapple. Så brester hun. Og hun spyr bænt iver av henne mannen. Og alle klattningren, og inn i munnen, og nye færteltene, og alle steder sputs fra gentene. Og det en torska, og så var jeg veist, og så lente Prædikarin, hos mæveren, han drøner sted, og himmæveren, han har så eisen sted, men hvis det var resten gjør lykke så, så vi han, bøyer tål i sin tur. Og alt færre ut, så det var resten han først atter vi, at det køksomreie, og han bøyer, han vet ikke hva skjer, og hun kommer så ut med 5 gløsen og en champagneflask. Hun skønner, kjever hun, og så sier hun, skal for rettvis. Hadde det som hendte meg først, at årettvise blir dømt beina veien, og en som helt av henne i alle ratten fikk eisen dome for å teka ratten fra en nøren. Men verleisene av løyven øyelig ofte at han at åretviser reker så øyelig kraftigere enn hattar. Og tog til at Salomon sier tid, vers 16, lærer hun at åretviser her i heimen hever en avmarskaya tog. Hette er 2 kapitlen, en tog til, og God sier at åretvise og ødelstingene som i heimen der hever en avmarskaya tøyen fer koma ta og God sier punktum vi hattar og ta verer ikke meir. Men til det andre som vi så lærer fra vers 18 og frametter ta han sier vers 18 og jeg sier hjertemøynen det for menneskeskuld og vers 19 enden av vers 18 Menneskjan i seg sjølven ikke annet enn dyr. Liksom her stått i årene og ser sjølven utan god. Tar vi det og gjør sjølven og vi tar god ut av myndene så ikke moner av tær og mer og dyren. Vi blir dyrisk som mennesker. Ta god ved hisen ut ur myndene. Mennesker utan god byrja at oppføre seg som dyr det som Salomon sier. Og han hikker at menneskene, og han hikker at dyren, og han hikker at han menneskelig en lytje, og han hikker at han hunter som deier, og han sier at her ikke moner av hessen, at det en biologisk masse som nå givende anta, og det ikke mer enn det. Fer opp etter, fer ned etter, jeg vet ikke. Men jeg vet bare til at livet ender ved sørste andadrott, og til ønskemoner av dyren og mennesken. Ta god ved tidsen ut ur myndene. Et lyk et lyk, og de bæger sånn lyka deg ut, og de sånn bæger lyka vanløs ut, og bæger vår til er målt, og bæger færre bliva til målt atter. Punktum. Ønske anna at han har hatt her. Ønske. Hvordan skulle vi så liva? Hvis vi bare i jord. Hvis vi bare eksisterer i en biologisk massa, og i en avsett tøy og tær i tær. For det første så fettler alle etikker og moraler av gulvet. Så jeg blir min egne god. Og grunderleie som vi bygger av begynner at rebla sammen.
og ørsleden var øyelig. Et som hender, jeg skal nevne noen døme. Et det her vi bør fullkomlig selv opp teaching. Den sterskaste iveliver. Den sterskaste iveliver. Jeg gjør det som skal til for et iveliva. Og om det kostet herneka, det legger ikke Petter i. Og om det kostet her trobeleikar, så kan det gjøre det samme. Og om det er her til fattel, så bit. Jeg skal iveliva. Og forholdene med mennesker vil grunnet av elkrona og av øtta. Jeg vet omgått du kan jeg kan løyte av. Jeg vet omgått når vi stund generikken. Jeg vet omgått du når jeg vil fordre av venom for at hin skal iveliva. La meg nevne noen ting som personlig. For nekve av okken, vi tar det nære på okken, som hender i okker samfunnet. Jeg husker om fostertøket. Jeg les 1% av fostertøken vekna kisten ivigeng, neitøket eller blåkjent. 6% vekna helse, av helseavon, breg og anna. 3,5% det som man kallar for sosialer fostertøker. Hver baden overvingst. I 2013 var det 23 fostertøker i førjon. Det batnande immun til middelholdt trusk og trusk av hemsen. Men om vi sutja bare et menneskeliv som en biologisk massa, som bare lever og så dør, så det etter slutten. Husk det kan miskunnardrap, eller aktiva dødshjelp. Da må lese for dere hva SS sier under krønnen. Evna veik, sinnesjuk, kriblar og teivi okruande sjukon skulle være dripen. Nazistene kallar dette for miskunnardrap. Det kommer fra nazisten, hesten titelen. Og det er dette skriva inn i nekvar landsens lover i London rundt om bakken. Og vers 16 sier, framvis sa i under solene at av domstolen her sett godløs. Vi gjør oss akkurat ikke god der, for å si. Ta i god ikke langer i akkurat tilvære, så börjar vi att ta avgör som bara för god att avgöra. Och ta vi ta avgör som bara för god att avgöra, får vi avbörder som bara god kan bära. Och avlänkarna öliga. Så det är ju någon. Faktiskt är ju livraskavare att det är flera självmord i landet än det är. Jeg leser også særlig at menn mellom 20 og 30 år alderen som kommer her til at de også ikke bærer, men er arbeid langer, og det skjer av seg selv. Jeg sier menn i 20 og 30 år alderen til at vi fleste menn som er inne her, det er i 2 alderen. Og at skulle at ta arbeidene som Gud bærer kan bære, og som bare han kan avgjøre, og tunkar avgjerer og arbeider for okken er bedre. Og for nekv det utvevren. Hvis vi ikke skjer noe mer enn dyr, så vil det etter slutten. Men Salomon sier, det stekker ikke her. Det dyriska i mennesken, for ikke bare gjør det at vi gjør oss inn og oss selv, men vi blir ivergangskroppar. Og til det som han sier i vers 1 i kapittel 4, framvis sa jeg alt ivergangsversen i være gjørt under solene. Og jeg sa henne kua og gråta, og ønsken trøsta i deg. Og jeg sa ivergangskroppar når det valgte mot teimen, og ønsken trøsta i deg. Vi prøver bare å tendre nødkjøytene. Og vet at hesten 3000 år gamle teksteren taler beint inn i okkara omstøver. Og vi sitter i vikensjen,
og vi suttja alt det som gonger fyrir seg i heimen og i det. Og vi prøver ikke bare at hitja atter og Hitler, eller Stalin, eller Pol Pot, eller hva det som skal være, av Taimon som har framt og trudan livegeng, men vi kunne fære beinten i akkurat det her, og suttja så nekv som gonger fyrir seg. Jeg husker om at det er det 15 året at borgarkrutsk er i Syrien. Og rævlige avleggene er av Taimon som lever ut i landen, og det streimer av flotterfolk inn i landen og syner av, som menneskene bør ha nøyelest slakta i og drypen. Jeg husker om rævleggene er i Irak, som Al-Qaida fremur. Jeg husker om Iran, som i det gjør alt hva det kunne for å kunne framleie tjattenorsk, og vi er en fri eia. Jeg husker om Nigeria, og Boko Haram, og ta rævleikene som var gjort der, og hele tiden av tog kontinenten. Jeg husker om IS, som vi tyvärr kunne suttje avretninger for 8 skjermer. Vi ferdig til Nigeria, og vi suttje 22 manns for skornerholds. Jeg husker om drogsmuklarene i Sur-Amerika, Colombia, og er sånne som nøyelest smukla drugs og drepa alt þessu sånne fire for å vinne seg meira penger. Jeg husker om desslevende i Nord-Korea. Jeg husker om tøyningar levende beige amerikanerne. Jeg husker om Guantanamo, og jeg husker om andre Vesterland som eisende fremjar rævleikar i måte mennesken. Det er ikke bare her, det er eisende her. Tjokken. Jeg husker om 6 trælamarsene i Vesterheimen, av bøttene og små jentene. Så lytter være selv der, for jeg lyder jo ikke. For jeg gjør ikke en kjønne mann, kan være øst iver her, eller lytter jente. Og for noen kan vinne seg penger, for jeg selger saler av trælamarsene. Og jeg husker om det som man mengan genga fyrir seg innenfor husavveksten i Okralandet i Førjun. Men ungen trøsta i deg. Og ungen vær her. Det er akkurat som Prædikarin vil hava og kunne føle etter. Han vil ikke hava og kunne genga sånne jeg møte og lese sånne jeg bøypen. Jeg vil bare suttje iver hattar. Vi er en pastor av oss. Vi kunne ikke bare si at Jesus for å komme atter enn det. Vi lever bare i akkurat lytla samfunnet og lede som om jeg suttje henne. Ungen trøsta i deg. Gjør vi det? Trakker vi det inn? Det er som Salomon vil ha å kunne føle hvordan heimer ned i det. Og ikke bare livet i en boble som om man ikke ganger fyrir seg i heimen i det. Og det er som om man råper etter ivergangskroppen. Hva gjør jeg dit? Hvor er dette godløse i sånn heimen i det? Og ungen trøster. Og jeg spør spørningen som er må enda. Hva gjør jeg vidt? Så gjør det Salomon vil heve å kunne føle. Og jeg spør hva gjør jeg vidt? Hitt jeg bare under solene og sier såleis er løyven. Eller lærer vi det hitt jeg handan solene samtidig som vi lever her som er solene. Hikker du kallt og kynest etter løyven under solene, og hikker er at tilværende fra en ateistisk sjånamig, så endar alt i moldater, og du lever så vel som du kanst fyrir sjálvan her og nu. Til vers 19-20. Hikker du vognbroden er gode under solene, altså agnostisk, og er skuffet av at han ikke trakker inn, så er det en vognbroden personer som kommer livet i en større ovisse. Edla, hikker du vid trygg, er god edelverska, og i tær. Og der var en flere koma, da han sier nok. Så for å få et perspektiv som gjør vi der vogn, for å få et perspektiv som gjør vi der dirve, jeg tår å trekke inn og gjøre noe vidt. Hva kan du gjøre vidt? Hva kan du her til å gjøre vi ønskapen i heimen i det?
Det første som vi kan gjøre at hitje noen selv, hitje etter ønskapen og pynene i noen egnet liv. Og jeg kan spørre meg selv om hvordan bruker jeg mine brek, hvordan bruker jeg mine meinboer, hvordan bruker jeg det åretvise som frem til måte mer og øren til fremme. Hatt en grunnleggende spørning jeg spør for dere i en tekst som her. Jeg lever i Øyesund, jeg bare vidt til å fremge det, men eisen jeg tenker mot åretvisene som her. Hva kan jeg gjøre? For jeg bruker hatt der, med sjølven og øren til fremme. Og det vers 22 og i kapittel 3, som jeg hadde hintar til at her. La meg lese det første i hese omsedelsene. Jeg dødde ta så ikke at ikke menneskene bedre enn å gledast i arbeidssynden. Så jeg tar lotren og han fær. Så hver leter han få jeg så ikke at her og komme skal etter ham. Jeg vil omsette så les. Jeg vet hva de har nå, og jeg vil njøte det til fullner. Jeg vet ikke hva fremtiden helder, men jeg velger at trykva at det en som helder fremtiden. Og livet heretter. Det er altså sånn som at du først ikke er leta til som hendet her, er for at her er livet liv. For fullner. Du får ikke lete til at onker annar fikk tøyn framgjørat, framom til, selv om du har bedre kvalifiseret, at du lett tøyt arbeidsliv. Du får ikke lete til et brek og til en avmarsingar løyvat her at være til sikning kostene for andre mennesker. Du får ikke lete til en tro på søvå for at her er gjøres en aktiv pastor i søvende tja omkron øren. Og du får ikke lete til en ofyrdjevelig synd som to mulig har framt er fora ter at løyva honom fram at gjøre tutt liv av nødgjum. Du får det djevast vi at dråpe at alt er åretvis, at alt er åretvis i måte ter. Og du får det vente deg og høtte, og du får si hvordan kan jeg bruke det som er ui mer og det som jeg opplever med selv og øren til fremme. Og jeg husker om Corrie ten Boom som var i hese fengalevene i Tyskland. Noen år siden ser hun fengavakteren som var vid til å drepe søstrene. Og han ber ham om fyrirkjøving. Og hun omfemmer ham om fyrirkjøving. Men jeg husker om en annen som opplevde det samme, som brukte så mye energiene, men en annen ved. Og til Simon Wiesenthal, som var fengt av Trablinka. Og i noen tjejfyrde begynte en organisasjon som fikk alle de som hadde frem til kruksbråtene for retten. Og han fengt i over 1000 manns. For jeg fører det til rettvisen. Og at det stod til svarsfyrt her, og til rævleikere som tar høyde fremt. Fritz Stangl var leieren av Trablinka fengalevene. Han drep mer enn 5 limer i familiene tja Wiesenthal. Og ta i Wiesenthal vil spurter hva var det som motiverer jeg til å begynne hese organisasjonene. Så sier han at det var ikke til at han drep mine familie, men det var en dag igjen. Da vi arbeidet ute, og han kom, og han røpte av en vakt at binda 2 jøder sammen. Rikk til rikk. Og han tok revolveren, og han leien av pannen av kjeinen, og skjeit, og kulen for å gjøre den høtt til hinneisene. Og så sier han til hver det som han sier, ta han i røst til. Og han sier, hikk, jeg sier at vi har spilt bort 30% av kulen på hans dyrene. Ta sett i meg 4. At henta åretvisen skal tagas til ratten. Jeg husker om Elizabeth Elliot, kona Jim Elliot, som var driven av Auka indianeren, og Stephen Saint, som var sånner Nate Saint, som får inn i stammene at kunde evangeliet har vært drippner. Men det er færre innatter. Og tag evangeliet til disse menneskene som hadde drippet her, menn og tar papar.
Og i dag kan Steve Saint vittne om at en av mannen som drep papamøyen kallar bøttene som nå Abba. Jeg husker om katolske kyrkene i Egyptalandet og tar respons til 22 avretninger til IS. Hva det råper om at tar bio om at hese mennene som gjør det hatt der skulle være frelst. Nei, det. Og vilja slippe omfevna til at han vet at det er blå tar tryggvande er så samkommende. Og det smeira tryggvande var driven, det smeira. Og det større vedkjeng var. Jeg husker om protestantiske kyrkene i Belfast som åpnet dittene for katolikkene å komme inn i denne kyrkjen. Og hos veldig målgångt. Så etter av disse teimene er bytja bror i middelen protestanter og katolikker i Belfast. Jeg husker om unge kvinner som kom ut ved søvende om kinslige, misnuslige og sin liv. Og hun gav mål til ærer og kom fram ved sin her. Jeg husker om mye aldrande mannen som ville fyrirgiva og selv være fyrirgiven og opplevde fyrirgiving og fralse som han ikke i ørene gjør det samme. Jeg husker om de som velja å bygge et hospice og i stedet for aktivitetshjelp. Jeg husker om unge kvinner eller kvinner som velger å åpne et heim for kvinner som husker om abort til at de kjenner på inne av det selv. Vi er ikke dyr. Vi er ikke jord, kjærlighet. Og vi må tåre stande opp og si at jeg er ikke jord. Jeg er skapt og bylade Guds. Og jeg er ferdig å være med vår som velger signa, som velger lusta, som velger føla, som velger omfevna, som velger trøsta, som velger at verja. Og jeg er sånn ordet for seg hjemme. Jeg er skapt og bylade Guds. Guds fingre er meg ikke stender og mer fram om ødel jord. Enden vil ikke målten som er, og heldig ikke her. Det er større liv enn bare liv i her. Jeg spør meg Jógvan som jeg endte. Hva kunne vi gjøre etter? Jeg vet hva vi kunne gjøre, så jeg skriver en bok. Og jeg ble heimsens bestselgere, og så jeg ble hovedryker, og så er jeg livet liv. Men vet du hva? Det er langt en bok skriva om heter. Som hun ærlig tar seg inn i situasjonene som vi lever i, og den boken er det Bibelen. Hon er en bestseller. Hon er heimsens bestseller. Høvendren ble ikke hovedryker, men gav sitt liv. Han er Jesus. Og han sier i sinne bok at en dag skulle himmelen åpnast. Og han som sitter av kvite hesten og myndatale av en som er sikrande, skal røye ut i skutsjene. Og han skal råpa må mykje. Og kappan John stemte skriva konger konga og herre herre. Jeg synes ikke fyrir meg hendet deg inn til Jesus for å komme atter. Hva for han å sige? Jeg synes ikke for å sige nå mykje. Nå kan det være nok. Nå mykje avrattvise. Nå mykje misbruk. Nå mykje mår. Nå mykje strøy. Nå mykje terror. Nå mykje utroskaper. Nå mykje trælehandel. Nå mykje hater. Nå mykje øvund. Nå mykje snøyde bedre. Nå mykje er sendt i stedet hjemme. Og himmelen er åpnast. Og han skal si her til og ikke langer. Og han skal dreie kvann og ein til dem som her til er slappen undan at livet og i åretvise. Men en til ta. Livet vid i verleggen av hans som livet. Og vi velger at bruke det som vi opplever kvann det. Til fremme fire at navn Jesus er kan jobbe i akkurat landet og med akkurat folk. En dag skal først knæ bøtja seg og hvor tunga skal gjøtta er Jesus er Herre. Om du er til det at du ikke kjenner han
så det han som vi tar oss om her. Han det Jesus. Han gav oss et liv for det. For du kan ha akkurat halde i underhesten og rettvis vidskiften som vi lever i sin heim. Og for det gjør at her styrkene og kraftene til at uida tøtt til at trøsta deg som er dripen og omfunnet deg som opplever årettvis og at gråta av et heim som gråta og at verja deg som ikke hever en rødt sjølv at standa fram at det er så videre kattlet tid som sankum og Jesu navn at tåra at heva et dyrve i samfunnet som vi lever i tåra være annerledes tåra stinka på sur tåra være atsøkt tåra være spotta i tåra være hilden av tåra være vel ta seg om tåla målgångt og vigongt men grunderleie som vi bytja er Jesus Kristus og anjan og her er det livet og her er det dyrve kjemer at livet akkurat liv vel så be jeg sammen Jesus takk deg for Prædikarin takk deg for tekster som hesar som vi har huggt etter det som tårer at måla verleikan som man er under solene det er god vi er tidsen under myndene og vi halte at vi nok klarer å knise samfunnet vi har tega god ut av skolen og tega god ut av øtlen områdene i samfunnet og halte at vi skulle nok klare oss selv men da nøye så det gjør oss ekne god der og vi klarer ikke å bære til arbeidene be herre om at vi skulle få egen og fire at det tydninger mye fylses vi her og løyva til her fra meg at vi akkurat liv eisen tar vi til å oppleve åretvise og vi være åretvise behandlet det er ikke bare blæka armene opp i luften og sier åretvise men jeg vender det og sier hvordan kan jeg bruke dette åretvise med sjølven og øren til fremme sprena liv inn her som deg er jeg sprena motgift inn i her som alt er forgifta at lysa ljós inn her som mysker er og gjeva vån her som vånløs er vi har peika av Jesus Amen takk for det det er folk her som fein vil jeg bya sammen med deg og prata med deg at han har møtt i livet og jeg forber deg om at om du føler etter et eller annet som du ikke tar seg eller er byen for i det så steg etter og folk kommer samt her etter i hjørnen og vil jeg feie mottaka det her her er en fantastisk vik takk for det